Ja. Sitter akkurat over og tenker litt på ting og ting. Men jeg tror på butikken i sted og akkurat kom inn igjen, og nå sitter jeg her og svetter og bare liksom koler ned litt da. Tenker på historien om meg da. Det blir som om historien om mann som våknet på feil planet på en måte. Altså en planet som var full av demoner. Så måtte jeg kalle personen Karsten da, altså jeg måtte bekjempe alle demonene på veien opp. Og på den veien så møtte jeg mange farer og sånn og sånn og sånn. Og jeg ble ledet av veien mange ganger og sånn. Men så til slutt så møtte jeg en gudinne som var verdt å kjempe for. Og jeg innså også det at skal du komme dit hen som jeg er, sant? Altså, da må du være villig til å dø for deg. Altså, du må være villig til å dø for å komme til himmel, sant? Hvis du kjenner. Så. Akkurat som med staten, sant? Disse folkene som jobber for staten, de er også villige til å dø for staten, sant? Sånn at snart må folk velge lojalitet, altså de må skifte, altså de må skifte fra stat til Karsten. Karsten kommer til å bli det mest sakte navnet nå i snarere nær fremtid. Altså hele planeten kommer til å vite navnet. Kjenner du, altså, og alt dette her gjør jeg for å få den vakreste jenten, sant, altså, gudinn i livet mitt, som jeg skal befri fra Satans klør, og så skal meg og hun, vi skal leve evig liv, som spirituelle master på planeten Jorden, altså, og så skal vi selvfølgelig reise litt rundt i universet og sånt, altså vi skal jo selvfølgelig, du vet, jeg innser jo det at meg og hun, sant, altså vi er jo to lyskrigere som er her for å befri jorda, sant, og vi visste begge på forhånd at vi ville miste utkommelsen før vi kom til livet, sant, sånn at det har vært mye frem og tilbake, så, men, kjærlighetsstorie, de ender jo alltid godt da, sånn for det er bare en eneste person som kan dømme henne i hele verden, det er meg, sant? Og jeg akter ikke å dømme henne. Jeg elsker henne så ubetinget at, sant? Jeg visste jo, altså vi visste det at vi kom til å miste utkommelsen. Så, og for meg også å gå ut som messias, sant? Selv tenker jeg, ingen av vennene mine trodde det. Ikke engang min egen mor har trodd det. Hun tror ikke det andre sikkert. Altså. Hun tror ikke det før hun får se det. Sånn. Så skjønner jeg. Hun vet at det er noe magisk med meg, men altså, hun forstår ikke helt hva. Så skjønner jeg. Men det er ikke så lett å snakke om disse tingene. Det, altså, det er helt, helt umulig å snakke om det sånn i åpent, tredimensionalt forhold. Og det er det vi trenger her i Norge i dag. Et forum der vi kan snakke åpent, og så ha et åpent sinn. For det er noe jeg alltid har hatt, altså. Jeg har holdt på med cannabis i over 35 år. Så jeg har en livserfaring på det området som er uten sidestykke, sånn. Og du kan ikke drive noe planet hvis ikke du har opplevd hvordan det er å sitte i fengsel, hvis ikke du har opplevd hvordan det er å være syk. Få juling, kjempe for livet, holde på å dø, alle disse tingene som altså, du må oppleve mørket før du kommer til lyset, sånn. Og jeg vet det sånn som så, hun som jeg elsker, og hun har hatt masse skuffelser i livet, men det er det vi vokser på. Og
Men altså, det, de tingene der er her for å lære henne, for å liksom... Jeg trenger ikke å lære henne noe som helst, for hun kan jo alt fra før, men... Men altså, for å være med og guide henne da. For... Det er hun som kommer til å guide alle dere i fremtiden da. Altså... Meg og han, vi. Så... Så mye gøy å ha, altså, det er gøy tanker som kommer opp i alle tingene som vi skal gjøre i fremtiden. For, som jeg sa i sted, altså, for meg å gå ut som den jeg er, sant? Og hva jeg er i stand til å gjøre, sant? For jeg har tatt på meg den jobben, og fri menneskeheten for ondskap, sant? For dette her handler om at først må vi vinne over demonen som er inni oss selv. Altså, for vi har alle valg. Og valget er at vi kan være hva vi vil. Og du kan velge å være en Satan, eller du kan velge å være en Gud. Så. Valget er ditt. Altså, tingen er jo det at du er jo en Gud. Du som er skaperen av din egen virkelighet. Så. Så spørsmålet er, hva er du villig til å skape? Er du interessert i å skape ondskap, negative vibrasjoner i den retningen, sant? Altså, er ikke sånn det handler, altså nå må spesielt disse her narsisistiske folka, de må ta det inn over seg at de har tatt feil. Sant? De narsisistene, psykopatene, de der øverste mafia-bossene som sitter nå og føler det koker under beina på dem, og de vet at de kommer til å bli tatt. Det er et spørsmål om tid, for at hadde jeg vært fengselsvakt, for å si det sånn, så kunne jeg gått rett opp i veien her og heve første beste rett inn i fengsel, for at største del av folk i Norge, de har ikke noe her å gjøre. Altså, de har ikke noe på, i frihet å gjøre. Altså, de forsøpler samfunnet med bare være, sant? Og det er de folkene som kommer til å forsvinne, da. Så... Bare sitte sånn og lager lyder. Men jeg synes det er kult når jeg liksom bare sitter og ser på meg selv, vet du, ja. Og tenker over ting. Det har aldri vært gjort før noensinne i denne planetens historie at en mann går ned 20 år i alder for å møte en gudinne. For hun fortjener det. Hun fortjener en som... Altså, hvis jeg ser meg sånn som jeg egentlig skulle vært, sant? I stedet for den jeg var. For at den som jeg var, det var en helt sånn, det var en sånn skyggeside av meg selv, altså, som ikke har noen fortjent å se egentlig for. En gang med dette, det må være trist for henne å oppleve at jeg driver, at jeg hadde rusproblemer og alle mulige problemer. I tillegg til at jeg var ikke veganer på den tiden heller, sant? Så jeg så ikke 100% de tingene, altså jeg var ikke 100% veganer da. Jeg var bare sånn 50. Og du vet, 50 det er ikke godt nok. Vegetarianer er heller ikke godt nok. Du må være 100% veganer. 100% plante. Altså, det er derfor jeg har gjort det så enkelt for meg selv. Med å bare lage de flytende, altså drikke de stedet for. Slipper jeg sultfølelse, så kan jeg lett gå en uke uten å spise hvis jeg skulle nå rakne på. Eller klarte lett 9 dager på Sandviken sykehus i mai, bare på eplejus. Jeg var god og mett en hel oppholdet, så klarte jeg meg fint. Så meditasjoner og pusteteknikk og sånn. Jeg har så mye erfaring på ting og tanker jeg kan bruke når jeg for eksempel sitter i et fengsel eller sånn. Så jeg tar nytte av det. Og når jeg da sitter i et fengsel, så må jeg finne de positive ideer, sånn at jeg så må gjøre om til noe positivt. Rart med det, men
alt skal transmitteres om til det positive. Og du kan ikke feike det heller. Ikke sant? Alt må komme naturlig. Du må ikke presse noe heller. Kjendiseri, altså, hypp og bli kjendis og sånn. Jeg snuser sånne frem en gang. Jeg er messias. Jeg er tankeleser. Jeg er så lenge.